Det 1. oktober, og vi står I EU-kvarteret I Bryssel. Og det en merkedag. I dag åpner nemlig Kronos sitt kontor I Bryssel. Og Tove, hva det vi skal gjøre I Bryssel? Espen, du skal være I Bryssel for det meste, og du og vi skal utvikle en utenriksjournalistikk for kunnskapssektoren som ingen andre I Norge har gjort før, og det kommer til å bli veldig bra. Men hvilke forventninger har du til hva vi kan få til da? Forventninger til hva vi skal få til, som alle forventninger til alt mulig annet vi gjør, og de skyhøye.